Generalprøven, husker dere alle sammen. Strømsgodset vant på hjemmebane 3-0 mot Rosenborg. Men jeg er ganske sikker på at det blir en helt annen kamp i dag. På en langt, langt bredere stadion. Og det, i utgangspunktet, vil vel Rosenborg muligheten til å profitere på, Egil? Ja. Liten krølltopp, ballgeni. Avvis kjendis før han fylte tid. Toppskårer og stor talent, kretslag stjerne, viden kjent. En stor drøm i en liten gutt, det blei marenest og godt etter slutt. Et utskudd i mål! Har dere tilbake, det er et stort for drømmen var hvit og blå. Siste plass, et stort mål for en liten tass. Golgetter på høyt nivå, en touch av ren magi. Odde mann er hvit og blå, med trøye nummer 10. Oh, oh. Ingen kan gjøre det Odde mann gjør. Brasse spark og kremmerhus, godse seier, jubelbrus. En stor drøm i en liten gutt, finalehelten lykkes til slutt. Stolpe. Ola Vi kommer ikke ut. Og det er for drømmen var ute mål. Og vinner der og tusen. Følt som fot og overblikk, slo til i rette øyeblikk. Lagde to flotte mål og spilte med suksess. For drømmen.